Ja, vi øver jo hver dag nå, nesten frem til lørdag 30. september. Det var litt tatt litt vel I. Så annen dag da? Ja, vi øver I hvert fall jamt og trutt da. Hvorfor gjør dere det? Jo, for det skal bli best mulig, så bra som vi kan få det til, og litt ekstra. For her jeg snakker om en jubileum, 30 år I bransjen. Ja, underholdningsbransjen. Mm. Nei, ja det vel det også. Ja da. Country Comfort, hva det for noe? Country Comfort, det tre godt voksne herremenn som synger fra et meget bredt repertoar I nesten alle slags sammenhenger. Mm. Hvis jeg sitter selveste country, og da har jeg hatt på seg. Ja. Hva slags sanger liker du å spille, Jan-Erik? Jeg liker jo veldig godt den gamle country-stilen, Nashville-stilen. Det kommer liksom ikke noe, kommer ikke utenom det. Og det passer veldig godt I det vi spiller på. Bedehus og kirker og konserter. Vi spiller på litt av hvert noe, men noe mest det da. Mm. Og der synes jeg den stilen passer så bra til budskapet. Det svinger bra. Mm. Du synger og drar gitaren. Mm. Fender-gitar, ser jeg. Mm. Det noe spesielt? Ja. Fender Telecaster det jo meg da, det låter country og så det litt Martin og litt Gibson akustisk og litt av hvert da. Ved siden av deg sitter rytmeorkester og trekspill og piano og Torfinn. Du har kommet med de siste, fortell litt om hva det du gjør I bandet. Ja, jeg kom egentlig inn som bassist, men vi gjorde om litt på stilen etter hvert, vi fant ut at det Vi la på litt grann backing, og da ble det til at det ble litt trekspill og litt piano, litt forskjellig. Mm. Og 30. september, jubileum, hvor det hen? Det her. Ja, så flott da, I sofaen her. Ja da, vi altså på Nordmisjons flotte lokaler I Holden, Aspeveien 1, rett bak Holden sykehjem. Mm. Her skal det skje. Så det bare å ta seg en tur klokka? Klokka 18.00. Mm. Hvilken dag det? Det en lørdag. Lørdag 30.9. Mm. Klokka 18.00. Mm. Det koster ikke så mye å komme inn da. Nei. Det koster kroner null. Oi, såpass. Det veldig billig. Så kan man heller, hvis man har muligheter, så kan man gi en gave I løpet av konserten til... Nordmisjon driver et arbeid I Nepal. Jan-Erik jo godt kjent I Nepal. Ja. Det har vært mye der nede. Der driver Nordmisjonen et arbeid på et sykehus høyt oppe I fjellene. Jeg prøver ikke å uttale navnet engang, men det noe alle sånn Kathmandu, men det heter jo ikke det da. Hvor de driver et bra arbeid, og jeg tenkte at overskuddet fra hele arrangementet skal gå til Nordmisjonen. Det blir en hel aften. Det blir ikke et vanlig sånn møteintervall, det kan jeg tenke meg. Det skal bli litt pause, og så har vi jo gjestartister da. Oi, såpass. Roland Lundgren, som godt kjent. Solveig Friis Larsen. Oi, oi. Ja. Og så et ektepar fra Skåne, som vi har blitt kjent med, som har vært litt og hørt på hverandre opp igjennom noen år nå. Karl kjenner dem kanskje best, men jeg kjenner dem litt jeg også. Karin og Rikard Johansson. Et par I midten av 30-årene, som synger og spiller veldig bra, på sin måte. Kjempebra. Hva var det stedet, heter Jan-Erik, der Karin og Rikard fra? Ja, det Ørkjunga eller noe sånt? Nei, ja. Torfinn, har du noe bedre forslag? Nei, det dårlig noe forslag der. Det heter, altså, det skrives Ørkeljunga. Ja, så det ikke langt ned. Det langt ned I Skåne. Det 45 mil fra Halden. Ja, det imponerende å komme hit på og dra noen låter her, sammen med dere. Ja da, men jeg vet, de liker å være sammen med oss I Country Comfort, de gjør det. Mm. De er meget dyktige, både til å synge, og de spiller gitar begge to, og Rikard han er jo en av de eminente gitaristene, særlig kanskje på akustisk gitar. Ja. Så flott. Så bra budskap da, naturligvis, de bringer frem. Ikke minst. Så flott. Øvelse, det mer låter som dere skal øve, dere kan ikke sitte her I sofaen. Og øve litt. Vi øver ut, jo. Etter 30 år så må vi fortsatt øve for at det skal låte bra, altså. Ja, må det. Mm. Ok, da drar vi en låt til.